Da vil jeg fortelle om en fremmedart her i arboretet, som vi bruker ganske mye tid for å prøve å fjerne. Det er en busk som ligner på vanlig bringebær. Han har litt sånn bringebær-lignende blad. Han blir opp til en 2 meter høy. Har en forgreining, litt mer forgreining enn vanlig bringebær. Egentlig så er det en, det er jo en rubus, altså slekte rubus, altså det er en mer en type bjørnebær. Men de fleste norske bjørnebær, de har svarte bær, eller mørke bær. Denne er litt spesiell, den kalles for laksebær, for det at han får lakserøde bær når de blir modne. Nå er ikke den helt modne enda, men litt senere så blir han helt sånn laksefarge. Og han er blomstret veldig tidlig. Nå er det allerede litt sent. Skal vi se, der er det en liten knopp. Der var det et kronblad som dotte ned. Han har ganske flotte rosa blomster. Tidlig i mai, faktisk. Og bæret er modne allerede nå i juni. Rundt Sankthans er det modne bær. Og de spres med... Fuglene liker de, og de sprer de rundt omkring i skogen, og så popper disse plantene opp alle veier. Og de har lange roteløpere, som vi skal se en annen plass på hvor den sprer seg. Så hvis ikke vi tar denne her og fjerner den, så vil den spre seg i hele skogsbotten. Nå skal vi se. Jeg tror jeg får opp noe rødt her. De har noen lange røtter. Her ser du det starten på en utløp. Ja, den er fin. Den er jo typisk. Her kuttet vi den i fjor. Fjorhaus, det er jo ikke lenger siden. Og her ser du hvor kraftige røttene er. De kan bli mange meter lange, og så kommer det nye skudd. Her var det et nytt skudd som er på vei. Her er det også et skudd på vei. Så problemet med denne her laksebæren er at han har så utrolig evne til å spre seg utover. Og vi må få opp de røttene, skal det være sjans på det. Ellers så må du sprøyte det med noen kjemiske midler. Nå bruker vi ikke kjemiske midler, eller ugrasmidler her i arboretet. Så da er eneste måten å ta det på, det er at vi må ta det på hand. Klippe det ned eller ta opp røttene. Eller både klippe ned og prøve å få opp røttene. Ellers vil dette spre seg over hele skogsbotten over en tid her. Så det er, vi ser tendens allerede nå, og det er et stort arbeid for oss å holde unna dette her.